folkens! Ny video på kanalen! Endelig kommer han! Og dette er PL Predictions for dette årets 2023-2024-sesongen. Og så skal jo jeg si min mening. Dette er ikke deres mening, dette er min mening. Og jeg kan si det jeg vil, siden i Norge har man lov til det. Og så starter vi egentlig bare med PL-tabellen. Nå kjører vi! Ok, på siste plass, dessverre, et lag må komme på siste. Og det synes jeg er kanskje en liten overraskelse for noen. Men jeg tror det kommer til å bli Sheffield, ikke Luton. Siden Sheffield, de har hatt veldig svak preseason. Og så har de solgt Njaye. Eller hvordan man uttaler det, jeg vet ikke egentlig helt. Og så har de ikke gjort noen gode signeringer for å gjøre opp for det heller. Og så de rykker ned på siste. Og så på nest siste plass, 19. plass. De følger på i nedrykket, og det er et til opprykket lag. Der kommer Luton. Dessverre. Men jeg tror de har for svagt lag. Men de har faktisk gjort det helt greit i preseason. Og så har de jo lånt Kabore fra City. Og så har de kjøpt Tahi Chong. Så det tror jeg kan bli bra. Også noen andre gode signeringer inn der. Og så på 18. plass, siste laget som rykker ned. Det er ikke bra at noen rykker ned. Men noen må det. Og det tror jeg faktisk blir Nottingham Forest. Jeg tror de kommer på 18. Det er ikke mange som tror at de rykker ned. Mange tror de kommer på sånn 15. plass. Men jeg tror de rykker ned siden de har et greit lag. Og så har de solgt Brennan Johnson. Eller er i hvert fall nærme oss hele han. Og så han er jo en av de beste spillere i laget. Men Anthony Elanga, veldig god signering. Synes jeg. Han kunne United beholdt, men Nottingham Forest fikk han. Og så på 17. plass. Kommer akkurat unna nedrykk. Det er et lag mange tror rykker ned. Og det tror jeg faktisk blir Wolves. De har mistet mange gode spillere, som Neves, Collins, Cody og Jimenez. Men jeg tror fortsatt de akkurat holder seg oppe. Hvis du tenker over, så holder jo ikke Wolves hjemme i championship heller. Og så på 16. plass. Dette laget tror jeg kommer til å gjøre det ganske bra. Men kommer ikke til å være i nærheten av noe veldig bra. Men de kommer ikke til å rykke ned heller. Det tror jeg er Bournemouth. De har gjort noen veldig gode signeringer. Og ganske god preseason også. Men de har mistet Gary O'Neill, treneren som var forrige sesong. Det tror jeg ikke akkurat er noe bra. Men nå tar vi over til 15. plass. Det er det siste laget som rykket opp. Det tror jeg blir Burnley. Jeg tror de kommer til å gjøre det veldig bra. Holde seg opp med god margin. Og så har de gjort noen gode signeringer. Blant annet Trafford, keeperen, som holdt nullen i hver kamp i U21-EM. Det er veldig imponerende, og så vant jo England hele tingen. Så det var jo veldig bra for han. Holdt nullen i alle kampene altså. Det er ganske vanskelig. Og så Amdouni fra Basel. Who are Burnley signing today? Tinky-winky! Dipsy! Yala! Hello!
Hello, my name is Zeki Amdouni. I am very happy to be here and I am excited to play. Hope to clear it. Veldig spennende spiller. Skårte 12 mål i forrige sesong og 4 assister bare i ligaen. Så han tror jeg kommer bli veldig spennende spiller i Burnley. Også på 14. plass. Bare en liten vannpause først i cola glass. Også 14. plass da. Det tror jeg blir Everton. De må signere flere, synes jeg. Og så har de jo lånt Danjuma, som er god. Men han er jo skadet nå, så mister kanskje den første kampen for sesongen. Men han tror jeg kan bli ganske god i Everton på lån fra Villarreal. Også på 13. plass, Crystal Palace. De har gjort noen gode signeringer, men det er bare 2 stykk. Det er en brasilianer, ung gutt, også Jefferson Lerma. Veldig god signering, gratis. Har, er kjent i Premier League og vet hva som skal til. Også er han veldig solid. Men ja, jeg synes de må signere flere for å henge med. Også på 12. plass. Vant Conference League. Gratulerer med det. Det er West Ham. De har Europa League, som er skikkelig stort for klubben. Men de har solgt Rice. Og så har de ikke gjort noen signeringer. Og så har de nærme å selge Skamaka, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, egentlig. Også på LFT. Et av mine lag, som dere kanskje ser bak meg, det er Fulham. De kom på 10. plass i fjor. Tror de kom på 11. nå. Men det er ikke så langt. Det er ned. Det er en bra sesong for Fulham, synes jeg. Siden de har et godt lag, som er vant med Premier League etter fjoråret. Og så har de signert Bassi, som jeg tror kan bli skikkelig spennende, fra Ajax. Og så da Jimenez fra Wolves, som... Kan han bli bedre enn Mitrovic? Jeg tror ikke egentlig det, men kanskje han blir ganske god. Ingen vet. Og så er det jo Mitrovic-situasjonen med at han vil ut, men Fulham vil ikke selge han. Så blir jeg litt spent med å se hva som skjer der. De har ikke gjort det så bra i Summer Series, men de slo jo Brentford da. Så det er bra. Og så, de 10 øverste lagene i den største ligaen i verden, Premier League. Dette er stort for de klubbene det gjelder. Og på 10. plass, det er Brentford. De har mistet Tony til januar, og så forrige sesong hadde de jo veldig overraskende sesong. 8. plass ble det vel. Jeg er ikke helt sikker, 8. eller 9. Men ja, de tror jeg kom på 10. plass nå. De kom jo på 6. plass i Summer Series i Premier League, der noen lag fra Premier League var med og spilte i USA. Og så, de har gjort noen gode signeringer da. Shade, permanent fra lånet i fjor, viser seg ikke så bra. Men er jo fortsatt ung og lovende. Og så Collins, den unge forsvareren fra Wolves. Han er jo allerede Premier League-verdig, har vi sett. Så ja, jeg tror det blir en veldig god signering. Og så, for å komme inn for Raya, som faktisk ble solgt i dag, tror jeg, til Arsenal. De har i hvert fall signert Flekken, som kanskje er god, kanskje ikke, jeg er ikke helt sikker. Men jeg tror nok han kommer til å være ganske god inne i buret. Og så på 9. plass, de kom til Europa League. Det er Brighton. Har jo egentlig bare fått bedre lag nesten, men solgt McAllister. Og så, jeg vet ikke om de har solgt Caicedo enda, men de skal i hvert fall. Så det kan være dårlig for de. Men de har fortsatt veldig bra lag. Signet Dahoud. Og så fått Adingra, som var på lån ute i Belgia. Og gjorde skikkelig bra, så det er mange målpoeng. Han kan utfordre Mitoma for den vingplassen. Unlocks the door. Times it to perfection. Adingra runs onto it. Og så 8. plass. Dette er kanskje overraskende, men på min 8. plass. It's Tottenham Hotspur.
Jeg tror Tottenham kommer til å gjøre det veldig mye dårligere, siden de har ikke bra forsvar. Men de har fortsatt gjort noen gode signeringer, som Solomon, gratis. Veldig god spiller, så jo han i Fulham. Var skikkelig god. Og så har de Madison, som kan bli spennende i Tottenham. Og så på 7. plass. Det blir Conference League. Denne sesongen også. Det er Aston Villa. De var gode i Summer Series i Premier League. Og så har de signert Diaby. Skikkelig god signering. Jeg tror han kan bli veldig god der. Og så Pau Torres. God spiller til forsvaret til Aston Villa, så det bare blir bedre. Og så Tielemans gratis. Det er bra, det. Ja, de må tenke på Conference League, men jeg tror ikke det kommer til å ha så mye å si for dem. De har god dybde, synes jeg, i stallen. Og så, ja, Watkins er jo alltid god. Jeg tror de kommer på Conference League igjen fra forrige sesong. Hvis ikke de vinner Conference League og kommer opp på Europa League, da. Og så 6. plass. De kvalifiserte seg til Champions League forrige sesong, så jeg tror de kommer til å gjøre det litt dårligere. Det er Newcastle. De har kanskje bare fått bedre lag, men jeg tror fortsatt de kommer på 6. De var gode i forrige sesong, men de spiller nå Champions League, så det er flere kamper for spillerne. Om de er vant til det eller ikke, det vil bare vise seg. Sine Tonali vil bli værende i Aston Villa, men gikk til Newcastle da. Tror nok han kommer til å være skikkelig god. Har jo vært god allerede da. Og så har de jo også signert Harvey Barnes, som kommer inn for Saint-Maximin, som er solgt, som har vært der i noen år. Og så har vært skikkelig god, men var mye skadet forrige sesong. Men nå har de fått bytte han med Harvey Barnes. Tror det kan bli bra. Og så på 5. plass, der kommer de. Chelsea. De vant Summer Series, noe som var skikkelig bra for klubben. Godt for selvtilliten. Men de har spennende lag, men laget er alt for ungt for å komme på Champions League-plass. Altså. De har ingen gamle spillere nesten. De fokuserer bare på ung talent. Det kan jo bli bra, men jeg tror de kommer til å gå litt dårlig. Men jeg tror fortsatt de kommer på 5. plass. Nicholas Jackson har vært ganske god, og Nkunku. Og så har de Mudrik, som har sett god ut i preseason, men om han klarer å holde samme formen, vet jeg ikke helt, men jeg tror han kommer til å gjøre det litt bra denne sesongen. Og så har de jo solgt Havertz, Mount, Edouard Mendy, og mange gode spillere da. Mange gode fra når de vant Champions League har gått. Men nå, nok prat om Chelsea. Nå er det Champions League-plassene. 4. plassen. Dette er det vi har ventet på. Champions League. Det tror jeg. Siden at de ikke kommer høyere. Men det er United. Det er det laget jeg heier mest på. Og dere kan kanskje se det på drakta. Onana tror jeg kan være veldig god. Innenfor De Gea. Og så tror jeg også Høylund. Kan bli bra. Kan bli dårlig. Jeg er ikke helt sikker egentlig. Ganske mye penger i hvert fall. Om han er den nye Haaland, det vet jeg ikke egentlig. Og så Mount da, tror han kan bli ganske god. Bomma jo dessverre på et åpent mål mot Lens, men det så ut som det fortsatt kan bli bra med han, selv om den bommen kom. Håper ikke den ødela selvtilliten hans. Men nå, bronsemedaljen i Premier League. De får ingen bronse da, men fortsatt. 3. plassen. De kom på 5. forrige sesong. Det er Liverpool. Det er vondt å si som en United-fan at Liverpool kommer over oss, men jeg tror egentlig det. De er jo i Europa League. Ingenting i Champions League å tenke på der. Og så tror jeg kanskje de kommer til å vinne Europa League også, så er det bra her de. Og så gode signeringer, McAllister, veldig billig. Kunne ønske United nesten gjorde den signeringen, for han er skikkelig god. Og så fikk de han for så lite penger. Og så Szoboszlai. Han tror jeg kan bli ganske god, men de betalte ganske mye for han da. Og så trenger de jo kanskje noe midtstopper eller noe defensiv midt, men
jeg tror fortsatt de kan gjøre det bra. Kanskje signere noen også der. Og så andre plass. Hvem vinner ligatitelen? Er det City eller er det Arsenal? Dette er det mange har ventet på. Det er skikkelig spennende hvem som vinner. Arsenal vant jo Community Shield for noen dager siden. Ødegaard endelig løfter han et trofé. Det er bra å se. Og så den scoringen på slutten fra Trossard. Og så tror jeg at andreplassen blir ikke City. Det blir Arsenal. Jeg tror Arsenal kommer til å komme på andreplass. Signer Rice, Timber og noen sånne spillere. Men jeg tror fortsatt de kommer bak City. De vant Community Shield, som jeg sa. Men jeg tror fortsatt ikke de er gode nok til å ta ligatitelen i Premier League. Jeg tror bare ikke de er gode nok, egentlig. Men Ødegaard, Saka, Martinelli, det er skikkelig bra lag. Men Jesus er skadet fra starten av sesongen. Så om Havertz, som de også har signert av, kommer til å spille spiss, eller hva de gjør, det vet jeg ikke egentlig. Og så førsteplassen da, City. Ikke gøy å si det som United-fan, men jeg tror bare de kommer til å vinne. De er alt for gode. De har helt vilt lag, og så nå har de signert Josko Guardiol. Så jeg tror det bare kan bli bedre. Veldig mye penger da, 1 milliard norske kroner. Jeg vet ikke om han kommer til å leve helt opp til forventningene, men han har jo nesten gjort det allerede da. VM-bronsemedalje med Kroatia, det er skikkelig bra. Så ja, City vinner. Det var min Premier League predictions for 23-24-sesongen. På neste shorts-video, hvor det er kommentarfelt, kan dere kommentere hvem dere tror rykker ned, og hvem dere tror vinner ligaen. Ok, ses i neste video.